this is it. This is the oldest tree in the whole churchyard. You can sit down on nature's carpet. It's very comfortable. Everywhere I go, I look for adventure. Do you like adventures? Yes. Great, because we're going on an adventure today. Ensam heter Charles Darwin, som jag jobbar sammen med. Och jag har sagt att jag ska kartlägga hela Norges träd. Kan det hjälpa mig? Och för första gång I hela mitt liv så skönte jag att det finns flera måter att leva ett liv på. Den natten så rømte jeg. Er det frø? Det frø. Så her var det kongler. Ah, bra! Hun får det. Var det riktig? Ja, det riktig. Ja. Så går du en siste gang, og så ser du utsikten til treet. Og så hadde hun en sykdom som gjorde at hun vokste ut skjegg. Hvordan lager du essen på En av brødrene, han spente renningen I veven til en travelmor. En bandt om vinrankene til en krokrygget gartner. Men de ble også kalt barfotbrødrene. Kan dere tenke dere hvorfor? Fordi de hadde ikke sko. De hadde ikke sko. Wow, du modig! Han spiser rå brennersle. Ja, vi kjører ikke mellom tærne. Det mørkt, du? Så stoppet hun opp. Hele skogen var borte. Hun løp til bestemor og sa, Bestemor, hva dette her? Jeg vil plante skog! Tror dere hun ga opp? Nei. Helt riktig. Men tror de vel, den ikke utrolig vakker? Mm. Lever den? Remember that these fruits, these nuts and these trees, they're like a mother and father to you and to me. Fordi premien, det faktisk et levende barn. Yes.